Også for pasienter med rus- og avhengighetsproblematikk er det viktig å bruke ikke-opioide analgetika som første trinn i trappen for behandling av smerter. Går man videre til opioider, må man ta hensyn til at noen pasienter har utviklet toleranse for opioider og trenger mer opioider for å få samme grad av smertelindring som de som ikke har denne toleransen. Hvis man er bekymret for rus, misbruk, avhengighet, så kan det med direkte observert inntak være et alternativ når man skal gi opioider, men dette kan være praktisk vanskelig å få til. Husk også, hvis pasienten for eksempel legges inn i sykehus eller på andre steder hvor pasienten ikke er vant til å være, så kan pasienter som er vant til å stå på opioider få abstinenser fordi de ikke får sin vante dose med opioider. Dette vil bidra til smerteproblematikken. Da må man behandle den type abstinenser med opioidsubstitusjon.